Espen tar kvelden på NRK P1. Dette Ekko I NRK P2. Dansefot med Erik Forfot I NRK P1 Plus. Dette Countrybarn med Finn Dag Steiro I NRK P1 Plus. NRK P13. Dette Grenitimen på NRK. NRK P13. Dette NRK Jazz. Jazzmusikk hele døgnet. Dette NRK Jazz. God kveld med NRK Klassisk. NRK Super. NRK Sport. Klassikerne fra musikkens gullalder på Radio Vinyl presenteres I samarbeid med bruktbiler fra fridenbebil.no og Synergy drivstoff fra SO. Radio Rock bare ekte rock. Og reklamefri kvelder og helger I den nye gratis Radio Rock-appen. Radio Rock. Radio Rock. Radio Rock. Ekte rock. Ekte rockere. Radio Rock.